Hallo! Velkommen til Daniel Simen! I dag skal vi være på leirskole, så ja, da ses vi sikkert litt senere. En uke altså. Da snakkes vi. Nå er vi på museum, men jeg kom ikke opp i andre etasje, for heisen funket ikke, tror jeg. Så ja, da. Etterpå skal de andre i klassen seile og seilekonkurranse. Den som vinner skal bli kastet i havet. Så ja, da skal jeg filme. Så ja, jeg kan filme litt inne på museet, så ja. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us. And love is all we'll ever trust. Yeah. No, I don't wanna waste what's left. And on we'll go. Through the wastelands, through the highways. Till my shadow turns to sun rays. And on we'll go. Through the wastelands, through the highways. Her er gamle fotoutstyr fra istiden. Oi, shit. Hva er gamle kamera? Nærmere. Nå er de andre og ja, skal kjøre seilbåt. Så de holder på å sette klart. Ja, dere ser de. Hoppe. Ser dere de. Stå borti der. Kan filme litt når kanskje Marius kommer bort. Der er noen ender. Rett frem ser du noen ender. Med pepe ender. Rett frem, ser du noen ender. Med pepe ender.